Jeg flasher alt langt. Sånn, den der timingen! De har oss, ja. Bil! Gå inn her, Singapore. Men jeg har død av bil. Stå faen. Ja, som en fjerne. Toll. Toll. Ja, men, kake er langt. Får jeg din AK, da er du lov. Kake, hva er kake? Det heter du ikke. Fy faen, den beste. Hva har du for pistol? Vanlig. Ta men kan jeg ta Deagle? Jeg stemmer. Petter en Glock! Men kan jeg skjuta med Deagle? Men det er skjut bodyshots da! Du ser! Jeg min! Der, kom, kom! Vent da, vent da! Måken da, bomben! Han er ikke her. Nå! Opp, kom igjen da! Siste setter! Siste setter! Han tar for kort eller lange. Ja, du gjorde ingenting. Vänta, inte lång. Vänta, safe. Det är viktigare. Han kan inte döda det från CT. Det är ett CT. Visa mig. Just det. Prejsa det! Helvete, så lätt det är att skaka dig. Vad är det som händer?